Og blant annet så vil jeg ha opp gjengen som skal spille I Peer Gynt her. Iskender. Thea. Anders. Ja. Vi skal jo spille den veldig, veldig gamle teksten Peer Gynt på en frisk og feiende fin måte. Eller, altså, Anders. Det står på lappen min her at jeg kan godt spørre deg om hvem Peer Gynt, så som du ser han, Anders, du har ikke en halvtime på det. Det må... Sånt. Ja, altså, vi starter med det, så ser man litt utenfra. Nå vi så inne I det, så nå... Peer Gynt selv ville vel svart at han en autodidakt som har slått seg opp og blitt en ganske holden mann, og er noe han har lært, så det at man må ut av Nisselue-landet her I Potit-Norge for å få til noe. Altså, ingen blir profet I eget land, og så videre. Han har blitt ganske hard. Men et eller annet sted så det noe som har skjedd på veien, noe som har gått gærent, da, som gjør at han har blitt såpass steinhard og bitter nesten. Egentlig var han vel en sympatisk, glad gutt som hadde et opplagt diktertalent. Litt bagasje med en far som drakk bort arven etter farfar, og så han vokst opp sammen med mora si, og de har litt elsk-hat-forhold som gjør at han hele tiden vil imponere mora si, og kanskje hans problem selv når mor dør, så skal han fortsette å imponere og vise hvor stor han kan være, og følger da andre veier enn det som kanskje hva mesters mening har ment med han. Og da går han utenom hele veien, og selv om han blir forelsket, så blir han jo så... Han vil ikke besudle Solveig med seg selv, så han setter henne nå inn I helvete opp på en pedestal, som gjør at også det blir vanskelig for henne, og han stikker unna. Og skriver seg da det Dovregubbens merke seg selv nok, altså bak å gjøre, og blir en grådig kar som stikker unna. Men da, det en helt normal fyr som av enkelt mange grunner trådte feil. Altså, jeg har jo sett den forestillingen, altså teksten fremført flere ganger, og det jeg har sett på prøver nå, det veldig fint. Jeg kommer veldig tett inn på Peer Gynt, føler jeg. Mer enn det jeg har gjort før. Gisken, du har mygg, sånn at dere hører hva du sier. Jeg har mygg. Du har mygg, ja. Altså, hvorfor tror du at folk vil se denne teksten igjen og igjen? Altså, noen har jo sett den 10 ganger, noen har sett den 2 ganger, noen har aldri sett den, men noen velger å noen gang oppsøke Peer Gynt. Ja. Nei, det tror jeg kommer av at det både en veldig høy litterær verdi, det den dypt psykologisk og underholdende. Og det jo 3 fine ting når man skal kaste seg over noe. Og det liksom noe, det noe generøst ved hele stykket som gjør at man liksom blir invitert inn. Man kan tørre å gi seg kast med det, både som publikummer og som scenekunstnere. Og det rom for så mange fortellinger, fortolkninger, både på det ytre og det indre plan. Og så det både komplekst og åpenbart, gåtefullt og åpenbart. Jeg tror det noe tiltrekkende at man alltid, gang på gang, hvertfall kjenner jeg har sett det veldig mange ganger. Jeg tenker liksom, nå skal jeg lenger inn. Nå skal jeg inn I det som å være et menneske. Så det veldig gøy å være med på det nå. Ja, det jo et sånt løkspørsmål, har løken kjerne på en måte. Ja. Ola, altså, tror du vårt publikum, det inkludert, vil kjenne seg igjen I den tolkningen her? Nei. Jo, nei, altså, det håper jeg jo virkelig. Jeg tror det, og det jo fordi at jeg føler, som du har vært inne på de andre litt, at man på en eller annen måte... Altså, de versjonene vi har sett av Peer Gynt før har jo vært I ganske sånn maksimalistiske omgivelser på en maksimalistisk måte. Og ved å flytte det inn på et kjøkken, sånn som vi skal gjøre I denne versjonen, så flytter det også på en måte mer inn I sinnet til
til Per da, og dissekerer det psykologiske, sånn, hva det vil si å være et menneske, og det gyldig til alle tider. Det liksom ikke uten grunn at Per Gynt har blitt stående, som det største stykket I teaterhistorien nærmest, altså et av de I hvert fall. Og da det den der dissekeringen av menneskesinnet som evig gyldig, og som jeg tror folk vil kjenne seg igjen I. Og det blir så tydelig I vår versjon da, for det så nedskalert, ikke sant? Mm. På hvordan måte det her jo, det jo ikke riktige svar her, men det ditt svar, et vanskelig spørsmål. På hvordan måte handler Peer Gynt om oss I dag? Altså, det ikke bare kjøkkenet, liksom? Ja, da. Jeg tror det ofte mange som tenker at Peer Gynt liksom nordmann. Men jeg tror at heller at han en veldig spesifikk karakter, med veldig spesifikke verdier, som Ibsen da sender ut I et helt liv som vi får på scenen. Mm. Som man ikke alltid får I teater eller film, at man ser dem gå gjennom et helt liv. Og jeg tror, altså, jeg tror kanskje Ibsen litt påvirket av Kierkegaard I forhold til at Kierkegaard har tre epoker I menneskets liv. Det den estetiske perioden, og så den etiske perioden, og så den religiøse perioden da, I forhold til alder. Da. Og ja. Jeg tror kanskje at Per aldri kommer ut av den estetiske perioden. Helt på slutten, ja, blir han vel begynner å tenke jo, på hva... Han blir, men han blir utfordret I de andre periodene. Ja, ja. Og at, at I dag så vil jeg vel si at det blitt ganske sterkt at ungdommen I dag forholder seg veldig til altså det å skape inn et identitet med yttre virkemidler. Ja. At det har blitt ganske enda mer av det I dag da. Ja, så derfor han absolutt noe for dagen da. Jeg hørte noen snakke om at dagens ungdom mer, skal si, etiske, altså mer opptatt av moral og verdier og liksom, hva gjør vi? Det handler om alle de kampsakene som nå. Og du, Thea, du skal jo få skinne I den tolkningen her. Du den yngste I ensemblet. Ja. Så du må få et spørsmål som representerer. Hvem, hvordan tror du mennesker på din alder og enda yngre kan oppleve den her saken her? Altså, jeg tror mange, eller noen, kan tenke at Peer Gynt litt forelder, og kanskje litt kjedelig fortelling om en mann som finner på mye rart, og snakker et språk som ganske uforståelig og attpåtil på rim. Men det jeg har oppdaget i ditt arbeid med dine bearbeidelsen som vi jobber med, at de prosessene Per har, situasjonene han havner I, og tankene han gir seg underveis, djupt menneskelige og veldig gjenkjennbare. Så jeg tror at den forestillingen her kan være super og helt ypperlig for folk som skal møte Peer Gynt for første gang. Herlig. Vi kommer og møter dere litt etterpå, mens dere skal inn og prøve, dere skal trene. Så vi kommer inn og snikkikker litt om en stund. Og turnépremiere faktisk på Hamar søndag 30. august. Jeg gleder meg.